Om jeg var i tvil om å ta etter- og videreutdanning? Ja, det var jeg. Når en begynner å studere og har jobb, jeg hadde to små jenter, det er klart det var hektisk. Så det å tilbake igjen på skolebenken var jo, det kunne jo bli en ganske stor utfordring, tenkte jeg. Det har vært intensivt, men det har vært gøy. Tid, jeg får aldri bedre tid. Det er like hektisk, bare i ulike fase. Så derfor så valgte jeg å bare gjøre det nå. Og så er det lagt opp til at det skal fungere i et normalt familieliv. Vi er en helt vanlig familie. Det er ikke noe, hverken noe mer stress eller noe mer rolig enn hos andre, tror jeg. Når jeg så at etter- og videreutdanningen passet så bra inn i forbindelse med den jobben og den yrkeshverdagen jeg sto overfor, så ble det aldri noe problem. Det ble ikke noe konflikt. Nå jobber jeg som avdelingsleder for en teknisk gruppe på National Oilwell. Og grunnen til at jeg valgte å ta etter- og videreutdannelse, det var at jeg behøvde faglig påfyll på jobben. Og da var det første kurset som dukket opp, var prosjektledelse, og det kunne ikke passe bedre. Det var akkurat det jeg holdt på med. Jeg begynte min utdannelse med å ta fagbrev som industrimekaniker, og så bygde jeg videre på det med en bachelor i maskiningeniør. Jeg tror jeg er interessert i det tekniske fordi at jeg synes det er gøy å forstå hvordan ting fungerer. Og nå holder jeg på med en sveisingeniørutdannelse på UiA, som er en videreutdanning som jeg tar via jobben. Så bøyde seg en mulighet til å ta en videreutdanning i familieterapi på Universitetet i Agder. Da hadde jeg jobbet som sosionom i ca. 7 år. Så den sjansen fant jeg, den må jeg bare ta. Nå har jeg muligheten. Det ble en vinn-vinn-situasjon. At i stedet for å være ressurskrevende og tappende, så var det noe som ga meg mer engasjement og mer interesse og mer faglig guts til å på en måte gå inn i nye utfordringer og se jobben på en ny måte. Du kunne hele tiden ha alltid noen knagger å henge ting på i forhold til arbeidslivet. Altså i forhold til det jeg enten hadde jobbet med eller det jeg jobber med nå. Så jeg var nok mye rundt i gangene og fortalte om alt det jeg hadde lært meg og alt det jeg hadde visst da, gjennom å ta kurser på UiA. Vi har variert med forelesere, så det er veldig fint. Vi har gjesteforelesere som kommer inn og forteller om sine fagfelt. Så det er på en måte, vi er borti mange forskjellige mennesker. Han ene foreleseren sa jo noe veldig fint i forhold til det med å avmystifisere hva terapi er da. At det er egentlig bare å snakke på en ordentlig måte om det den andre er opptatt av. Og man møter jo folk som har andre fortellinger og andre historier og forteller om hvordan de sin arbeidshverdag er og hva de står overfor i forhold til faglige utfordringer, og det er kjempespennende. Det føltes ikke som studier, og det var ikke noen belastning hjemme heller å gjøre disse oppgaver. Det var gøy, for det ga noe. Og det er ikke noe jeg angrer et sekund på, at jeg valgte å ta den videreutdanningen. Så når jeg er ferdig med den utdannelsen som jeg holder på med nå, så har jeg lyst til å ta en master for å få enda mer forståelse i det jeg har vært innom nå. Du kan reise uten bys og studere, men vi har en fantastisk flott plass. Bruk det.